Ja, Paul, 8 mål på 3 kamper mot Levanger. Det et greit, greit snitt, skal vi se. Ja, det bra. Det litt bedre nå enn siste kampen jeg spørte borte mot Levanger, så ble jeg utestengt I 2 måneder, så det bedre med hat-trick og et par assist. Ja, hvordan var utpæret I dag? Vi avgjør jo det her, så å si, etter 10 minutter. Ja, vi veldig professionelle. Vi skyter ut av startblokkene og feier over dem og tar litt gnissen fra dem. Skåre 3-4 tidligere mål, og da jeg bare å ri på resten av kampen. Da slakker vi litt på gassen og holder litt I ballen og får gjøre en kamp gjennom 3 dager. Så. Veldig professionelt og bra utført kamp også, så det bra at vi 3 foran putter. Så godt å se at kroppen din fungerer igjen, men du skulle jo egentlig spille 70 minutter, og så, men det skjedde ikke. Nei, jeg har noen dansker som har satt et verdensrekord I driting, rett og slett. Altså. Han gikk av og spurte på do, det en ærlig sak, men han ble jo sittende ut kampen, så da måtte jeg bare fullføre. Det verste jeg har sett. Hva tenker du, Emil? Altså, hva skal man si? Det en utrolig skrue, men det den mest unike fyren jeg har vært for. Altså, jeg har vært for det mye rart, men han topper lista, så det en skrue.